Fra Nesbyen vestover ligger et flott fjellområde med mange fine fiskevann. Der klynger den lille bygda Tunhoft seg fast i fjellsida til Tunhoftåsen. Midt i dette området ligger et gammelt hyttefelt, hvor hyttene ligger spredt i skogen. For noen år siden kjøpte vi en liten hytte som vi har bygd ut. Det er familiens lille fristed. Jeg ville egentlig ikke ha hytte for ikke å binde meg til ett område. Men på grunn av min interesse for å høste fra naturen, setter jeg stor pris på å ha dette stedet, for å kunne fryse ned fisk og bær til vinteren. Hvert år i juni reiser jeg til hytta en helg for å fange fjellørret. Det ble litt av en ørretfangst i dag, gitt. 29 stykker på en dag. Det må være rekord. De små, de skal røyke. Varmerøyke. Det ble kjempegodt pålegg. Det kommer seg det. Litt bjørkbark. Det hjelper. En del av ørretfangsten fra i fjor. Nå blir den varmrøkt. Ja, 20 minutter så er den ferdig. Er det noen som har lyst til å smake? Nei! Sånne store, fine, de går til middagen. Det er godt at min kone samler på sånne her. Den var fin. Jeg tror den går til sushien i morgen. Sånn. Da har jeg fylt de opp med vann. Nå fryser de i vann. Så holder de seg ferske og fine. Vi tok opp noe i går til middag. Den var fra i fjor. Den krøller seg fortsatt i panna. Ørretfilet av topp kvalitet. I dag skal jeg dra til noen vann som ikke har vært så mye før. Det blir jo spennende å se. Kanskje er det noen ørreter som er litt større enn det som jeg fikk i går.
Det er lenge siden denne har vært i bruk. Og stien opp her, den er snart ikke til å sykle på lenger. Det er ikke noe fasit på når fisken biter. I hvert fall det jeg har opplevd. Men det er en fordel at det går litt vind på vannet. I går så var det relativt stille først på dagen. Og så slo det om sønnavind, kraftig sønnavind. Så beit fisken. Det ble mørkt på himmelen. Værforandring. Det pleier å hjelpe. Nå ser jeg vannet, og det er allerede en svak krusning. Hva fisker jeg med i dag? Jeg har med meg 3 stenger. Fluedupp. Spinner og sluk. Og markstang. Og så har jeg begynt å ta med håv. Det var en liten håv. Det nytter jo ikke å komme med en sånn liten sak, så jeg forlenger den med en sånn fin teleskopstang til og med. Gjett hvor jeg fant den. På vaskerommet. I går så vant den 9,20 mot 0. Mot 0. Jeg er jo snekker. Så jeg kan være fiskesnekker. Med fiskebelte. Ikke snekkerbelte, men fiskebelte. Da har jeg fått noen til å sy fiskeposer til meg i alikanoduk. De er fint å bruke om og om igjen. Sånn. Og så har jeg lille veska med all redskapen og kniv. Sånn. Da er det bare å fylle opp posen. Har du sett? Rett inn her med land. En flott ørret. Nydelig! Se på den fine fisken! Åh. Takk. Takk for fisken. Og nydelig kvalitet. Det var 1-0 til spinner, som det pleier.
Jeg må jo gi de andre sakene også en sjanse. Flue og dupp. Jeg har lært av Henning fra fisking. Det går i hvert fall sinnssykt langt. Men jeg har jo ikke peiling på flue, da. Marken min, den har jeg bare latt gående løs, sånn at den synker til bunns. Jeg vet ikke om jeg skal justere det, og så heller sette på en pinne. Da kommer den i en viss høyde, så får den bare stå sånn. Ja, litt lenger da. En meters lengde, cirka. Vi får se om det funker. Og det vaker rett utenfor her igjen. Nei. Det er spennende. Fiske med 3 forskjellige stenger. Kaster så langt at jeg må passe på at jeg ikke treffer andre siden. Går den tvers over vannet. Det bor en ørret rett utenfor her. 2 meter der. 2 meter fra land. Og det plasker. Han napper til seg alle fluer som kommer. Nå har jeg dratt denne fluen over 20 ganger minst, så da er det nok ikke riktig flue. Jeg får bytte på og se om det hjelper. Hadde vært gøy å få landa igjen på flue. Er det disse her som de er ute etter? Ikke det vulgata? En kjempestore døgnflue. Den fine brisen fra i dag morges, den er blitt helt borte. Nå er det veldig stille. Alt for stille. Har ikke fått noe mer enn den ene. Sånn kan det være. 29 stykker i går, og 1 så langt i dag. Det kan jo endre seg. Vi får se. Jeg har fisk. Jeg har fisk. Wow! Wow! Milde måne. Yahoo! Se på den fisken! Å, har du sett? Nydelig! Se på det eksemplaret av en ørret. Jeg har nå kommet tydeligvis til et vann som er hvor det er mer storørret enn der hvor jeg pleier å fiske. Og hva var det jeg tok den på? Spinner. Det er tydeligvis det jeg kan best. Eller det jeg er mest heldig med. Det er kjempefin fisk i dette vannet. Topp kvalitet. Men det er litt vanskelig å få. Men det er kanskje sånn når det er større fisk, så er det mindre og litt vanskelig å få. Men det er flere vann innover her, så jeg tenker jeg skal besøke de og se hva som bor nede der. Kanskje det blir noen flere fisk.
Men nå er det nesten 20 grader, tenker jeg. Så hvis jeg går hele dagen, så er den fisken som jeg har fått, den kommer nesten til å bli ødelagt. Så jeg tenkte jeg skal sette den igjen her. Sette den ned i vannet, lage et lite kjøleskap. Den posen, den er helt tett, så. Hvor er fisken? Hvor er fisken? Under der. Der har jeg gjemt den. At ikke noen andre forsyner seg. Jeg tror ikke det er så mange som går her i dag, men vanvittig med døgnfluer. Det er ikke sant, altså. Det er spennende å se hva neste vann byr på. Og det er 5-6 vann innover her. Jeg tror ikke jeg rekker alt i dag, men jeg får ta noen da. Jeg trodde jeg kunne følge det lille høydedraget her, men det er en dal med en myr imellom. Og er det nedover først? Det var ei rype som bodde inne der. Skremte opp rypa og greie. Neste vann i sikte. Jeg tror jeg vil på andre siden av denne tarmen. Det er blitt helt stille igjen. Men det rumler litt i bakgrunnen. Så hvis det kommer uvær, så kan det bli spennende. Det har skjedd før. At det plutselig biter en halvtimes tid. Som bare det. Får bruke tida til noe annet. Spise litt surbrød. Nei, dette var å gi opp. Ikke ble det med vind, og ikke ble det regn eller torden eller noe. Sånn er det. Noen dager er det full uttelling. Andre dager så får man ikke så mye. Vet man aldri på forhånd. Men hvis man aldri prøver, så får man heller aldri fisk. Da har jeg filetert den største. Den var nok større enn 500 gram. Det som jeg sitter igjen med, det veier jo nesten 500 gram. Jeg har aldri brydd meg om å veie disse fiskene. Det er mat. Jeg jakter liksom ikke rekorder. Men det er gøy å få en stor en iblant. Sushi à la Tunhoftåsen. Ørret og rogn. Brokkoli. Har du aldri sett sushi med brokkoli før? Ikke jeg heller.
Men det er sikkert godt. Nei. Det går ikke det. Sushi er best med pinner. Takk for mat, herre. Nå kom det regn. Det er litt fint å ha hytte også, ikke bare telt. Da har jeg pakket sekken. Siste natt vil jeg overnatte i fjellet, i telt.